Hi, Schatten. Und da, Schatten. Ohne hjelp av toppvåter. Syntes som faen, vet du. Den har vært en 10-80 kilo, den. Får jeg tang? Får jeg tang? Der satt den igjen. Oi! Vei, Ruf! Men du må jo gi gass. Hornhjel på toppvåter. Så digger denne var da, eller var det ikke det? Der var den. Oi! Rett opp og ned etter knekket. Hæ? Ja. Her er den. Her sitter den. Da er jeg satt der. Bakfram, eller? Åh, der fikk den! På langs! Den er digger den, gitt. Oi, der. Der er det etteren. Der, nei. Oh, der. Og der er den igjen. Skal jeg følge. Oi, oi, oi.
Åh, der kommer den. Der er den igjen. Der kommer den. Og der tok den. Der går den. Jeg kjører nok litt for fort i det de skal ta. Åh. Der! Hæ? Ja. Hæ?